Far sier at alle skal skrive brev så ofte de kan. Det er en døende kunstart. Han sier at i et brev kan en vise seg for et annet menneske fra sin beste side. Hjelp! Æsj! Jeg kan ikke skrive brev. Det tok meg timevis bare å skrive kjære Andy. Jeg skriver til far fordi jeg savner ham som en skrive til en gutt. Dæven døtte og hæren flytte. I stedet sender jeg denne tegningen av katten vår. Er den ikke fin? Når jeg skriver til deg, kjenner jeg meg som en sann elsker. Dette brevet som jeg skriver med min egen hånd, med min egen penn, med min egen håndskrift, kommer fra meg og ingen annen. Jeg gir deg meg selv i gave.